Da står vi her sammen med årets spiller, kåret av supporterne, Mansur Gøye. Gratulerer med den. Tusen takk, ja. Tusen takk. Hva tenker du når du får en sånn pris? Nei, jeg tenker det mange spillere som kunne ha fått den. Det mange som har prestert, så setter jeg stor pris på det altså. Har du noen anelse om hvorfor du får den prisen, tror du? Nei, jeg mener jeg har prestert egentlig gjennom hele sesongen, så det har vært stabilt, kanskje, kan man si. Men mange som har vært gode i år, så overrasker det at det ble med. Og i dag avslutter med seier, det må jo smake godt. Ja, det var deilig. Vi har underprestert i de siste kampene, så det var deilig med å få seier i noen siste kamp. Hvordan synes du kampen i dag var? Nei, jeg synes det har vært fortjent seier egentlig. Vi presser dem høyt og får dem til å gjøre det feil. Så alt i alt, veldig bra kamp egentlig. Og så kan vi bare rette kamera over hit med en gang da, for jeg står jo målskårer Jonny Bønsson, så tydeligvis veldig ivrig hadde lyst til å si noe i dag. Jonny! Men du skårer i dag da, Jonny. Ja, det var deilig. Ja, og da blir du vel toppskårer? Jeg kommer an på hva som skjedde i Tromsø, jeg vet ikke hva stillingen ble der. Men det ble jo toppskårer her, så det greit. Fornøyd med å vinne siste match? Ja, viktig, for da kom vi på tredjeplass og ble beste Oslo-lag, og det var målet. Egentlig hadde vi mål som topp tre, sånn realistisk mål i år, så vi klarer det. Og det digg å komme foran Grorud etter at vi tappte der forrige uke. Synes du det var en fortjent seier i dag? Ja, i dag var det det. Vi presset helt utrolig bra, synes jeg. Så vi var bedre enn dem. Vanskelig å stå her nå når hele laget står rundt og prøver å få det ut av fatningen, eller? Det litt vanskelig. Jeg synes vi bør ta en prat med Ayu, tror jeg. Han var Ja, det er ingenting å si på stemningen i Skeidgarderoben når vi avslutter med seier. I hvert fall, vi kan dra med oss en mann til her. Idar Nordby Lysgaard, du spiller din 100. A-kamp i dag. Gratulerer for det. Jo, tusen takk for det. Ja. Det er veldig stort å runde 100 kamper for seg i dag lag. På 22 år, så. Ja. Hva synes du om kampen av Idar? Nei, jeg synes vi vinner fortjent. De spiller mye ball, men det vi som har mest sjanser sånn sluttende rett. Så det dumt at nullen sprekker på slutten der, men sånn er det. Hva var det egentlig som skjedde på den siste gangen? Nei, vi jo litt dårlig på å følge kortere corner da. Vi har sløpt inn 3 mål på det før i år, så skyter en bra skudd da, så dupper den inn. Nå ser det ut som Tom vil ha deg inn i garderoben, så jeg tror du bare må stikke i det. Men gratulerer med kampen. Tusen takk. Ja.